baby, baby. Nu skal der blive juleaften, showing af. Woohoo! Ja, der kom Rampenissen i huset. Da er jo alltid gøy. Alltid gøy med Rampenissen. Sant? Lur på hva rampestreker nissen kommer til å finne på i natt. Snakker vi om å få ny TV i hus? Altså, det ikke bare TV-en så genial. Det skånsk. Kom her. Vi skal ikke julefilme. Julefilme er gøy. Åh, Rampenissen! What the fuck? Dette kommer du til å angre på, tøffe Eskeland. Julen skal ikke være sånn. Så blir det spennende å se hva den rampejævelen har funnet på i natt. Ser det greit ut? Enn så lenge? Dere har vel ikke noen anelse på hva han kollegaen deres har gjort, rampejævelen? Ikke Tore, nei. In your stupid face, motherfucker. Var det gøy da?